Ishockey med sine tjekkiske importstjerner har Stjernen fått det lille løftet klubben trenger foran prestisjeoppgjøret mot naboen Sparta. Andrej Steiner blir hyllet av Stjernen-fansen etter lokaloppgjøret mot erkerival Sparta. For det var tjekkerne som dominerte i Stjernehallen. Landsmann David Natt sørger for kampens to første skåringer. På stillingen 2-1 etter første pause tar det bare 11 sekunder før Andrej Steiner fortsetter målfesten for hjemmelaget via en Sparta-spiller 3-1 til Stjernen. Men angrepshessene gir seg ikke med det. Steiner putter inn knusende 5-1 fire minutter før siste pause. David Natt prikker inn fem minutter ut i tredje. Stjernen vinner knusende 6-2. All honnør til målsultne tjekkere. De går inn og tar det spesielt til powerplay. Vi har ikke trenet så mye powerplay, men de skjønner hockeyen såpass bra. De hittar luckene, og det er herlig å se på dem.